Shalom. Jeg er så heldig at jeg skal få lov til å lese dette diktet som altså Inger Hagerup skrev til 10-årsjubileet til Israel som moderne stat i 1958. På lidelsens glødende sletter har Abrahams ett vandret frem. Slekt etter slekt over denne jord, som kalles menneskets hjem. Plaget, hånet, fornedret, jaget fra sted til sted, bar de med seg en 1000 års drøm om fedrenes jord og om fred. Selv når alt ble tatt fra dem, fikk de bevart sin sjel. I lengselens veldige ørkenrop, Israel, Israel. Vann kan en slå av klippen, bare en eier tro. Og fedrenes land kan gro i et sinn som næres av tårer og blod. En hær av usynlige skygger erobret det sten for sten med sine bitre og brennende bønner. Fred være med deres ben. Fred være med den loslitte vandrer som trasker i regn og vind, og stanset beskjedent ved hvermanns hjem, og sjelden fikk slippe inn. Fred med den edle forsker, gammel og mild og klok, som så på sin morder med undrende blikk, og lukket igjen sin bok. Fred med hvert navnløst offer, med henne eller med han. Vi kjente dem ikke, vi glemmer dem aldri. De er vår menneskeskam. Og fred med hver drøm som bygger det levende Israel. Velsignet det folk som kan tåle alt uten å miste sin sjel.